Kristian peker til. Kan du gjøre det nå? Smil som ekstra, sant? Og så sier vi, du er så bra! Mens vi smiler da. Du er så bra! Du er så bra! Og så tar vi tommelen opp og sier vi sånn, du er så bra! Du er så bra! Kjentes det litt godt? Ja, jeg vet ikke. Og så nå, publikum, har dere stått litt for lenge i ro? Du skal få lov å sitte, men dere skal være med og synge. Ok, si! Det tror jeg vi må øve på. Kan dere vise dem hvordan det er? Hvis det her, kan dere hjelpe meg litt, så skal de her møte oss? Ok, jeg først, og så hjelper dere dem. Hvis vi kan huske bare det. Du er så bra! Si det så mange ganger du kan, og til alle du kjenner. Da blir det mye bedre å leve her. Vi er klar, men du er så bra!